gang igjen. Velkommen til alle her og til dere der hjemme til en ny runde med adresse. Wien denne gangen, for det er jo dit vi skal i mai. Jonas Lov vant MGP og skal representere Norge i Eurovision. Men det store spørsmålet er jo, ikke sant, hvem skal han konkurrere mot? Og vi tar jobben vi. De neste ukene så skal vi gå gjennom alle bidragene og si hva vi mener. Og til å gjøre nettopp det så har vi fått med oss et panel som endelig er samlet igjen. Det er Ingeborg Heldal. Stian Staysman er på plass. Og ikke minst Kevin Vågenes. Og i hvert program så har vi også med oss en ny spesiell gjest, og vi starter av sesongen med en som er vant til å bli bedømt selv. Hun er artist og heter Karina Dahl. Veldig hyggelig å ha deg her, Karina. Takk, det er hyggelig å være her. Du har jo vært med i Grand Prix 3 ganger, sist i 2019. Hvordan er det for deg nå å sitte på andre siden og skal bedømme det andre gjør på Eurovision-scenen? Jeg føler jo litt, altså jeg har jo stått på en scenen selv, og guri meg, jeg var nervøs. Og det er jo, alle følger jo med, og alle har en mening. Selvfølgelig får jeg å sitte på den siden her også, ikke være den som står og er nervøs på scenen. Men det er mye gøye bidrag. Og så hjelper det kanskje å se rett over på en du kjenner ganske godt fra før. Hva er relasjonen her egentlig? Ja, vi er sammen. Ja, ikke sant? Det er det det var. For mamma, det her er min mammas drømmepartner. Så mamma skipper oss hele tiden. Ja, skippe er da, sånn jeg har skjønt, relationship oss. Ja, at hun vi prøver liksom, skjønner, ja, hun vil at vi skal bli... Herregud, alle her skjønner hva det betyr å skippe. Jeg skjønner hva dere har. Jeg lærte meg det for sånn 1 uke siden. Eller noe, men det er det i hvert fall kult at du bruker det, Stian. Det er kjempekult. Ja, jeg må jo prøve å henge og være Du blant henger dem. med som bare søren. Men Jeg altså, synes det var cringe. og der er det deilig å ha deg tilbake. 2 år tok det deg, så satt den. Men Kevin, hvordan er det nå å være tilbake i adresse sammen med gamlegjengen? Det er helt fantastisk. Jeg har savnet det så mye, og så ser jeg at det har skjedd ting med enkelte. Stian har begynt å sende vektvester. Blitt altså en så stram kar, så det jøsse navn, det er koselig. Og dere skal jo bedømme disse låtene, men ikke alene, for vi har også med oss en folkejury bestående av Eurovision-fans som også skal bedømme musikken. Og i første gruppe så har vi med oss Trude fra Raufoss, som jobber som resepsjonist i en dyreklinikk. Velkommen, Trude. Og så har vi Skjønne Mirza, 30 år, kommer opprinnelig fra Bosnia-Herzegovina, men bor i Oslo og jobber som jurist. Og for første gang så har vi altså med oss mor og datter, for i kveld er også datteren til Trude, Lea på 17, med, også fra Raufoss. Og til slutt så har vi jo fast leder av folkejuryen, Jim, som også anmelder Eskmusikken her på NRK. Velkommen! Og Lea, hvordan er det nå å være med i adresse sammen med moren din? Det er kjempestas. Det er som en drøm kom oppfinnelse. Og så er jeg så heldig da, å få lov til å oppleve det sammen med deg. Og det kunne ikke spurt noe bedre. For dette er jo en ting dere har sammen, Eurovision-interessen. Og jeg vet at du er svak for ballader, mens mor Trude er mer på partymusikken. Ja, jeg må ha litt fest og moro, og jeg må føle noe da, for å like det. Og gjør jeg ikke det, så blir det ikke så høy poengsum heller. Nei, så balladene blir litt kjedelige for deg, rett og slett? Ja. Blir litt sleten av det, rett og slett. Ja, ikke sant? Ref T-skjorta ser jeg der. Du har altså Kevin i karakter på brystet der. Token. Og midt imellom dere så har vi da Mirza. Og hva er grunnen til at du elsker denne konkurransen her så mye? Det er egentlig det både Lea og Trude var inne på. Da. Jeg liker liksom både balladene da, og liksom de oppgitte, morsomme dansesangene. Så det er liksom det spennende av liksom sorghet og trist og feiring og fest. Da. Og at du får det i en hel sending, det er bare nydelig. Vi er så glad for at dere er her, og før vi setter i gang så må vi høre med deg, Jim, fordi at dette er jo et spesielt år, 70-årsjubileum. Ja, men det er jo også det politiske her som har kommet inn for fullt, spesielt i år. Ja, absolutt, og det har gitt seg uttrykk at noen land har trukket seg. Blant annet så får vi ikke se Spania, Slovenia, Island, Irland og Nederland i dag.
Men fortvil ikke, vi har 3 land som også har kommet inn igjen. Moldova, Romania og Bulgaria. Det er Så vi kjempebytte, har det. masse å glede oss til. Men det er klart, det er noe med at konkurransen har fått litt kritikk på grunn av dette med Israel, blant annet. Og da har flere av delegasjonene kjempet for regelendringer, og det har vi fått. Det er jo tilbake juryer i semifinalene, og juryen har blitt større og yngre. Det er noe som vi får se hvordan gir utslag, selvfølgelig. Det har gått fra 20 stemmer til 10 stemmer per betalingsmåte. Det er også en regel som er ny. Men vi får nå se da, om det er politikken som overskygger, eller om det er jubileet som tar overhånd. Jeg vet at vi har masse gode låter å se frem til her, så jeg tror vi skal kose oss. Ja, det blir absolutt et interessant år, og nå skal jeg vise dere en oversikt over de landene vi skal ta for oss i kveld. Her ser vi Serbia, Latvia, Sverige, Østerrike, Moldova, Montenegro og helt i toppen Italia, så da setter vi i gang med første land ut, som er Italia. Og de har i år gått for en real charmør, som bestemora mi ville sagt, årets eldste deltaker. Han heter Sal Da Vinci og er en etablert sanger og skuespiller i hjemlandet. Og jeg vil si at tematikken er litt som forventet når du ser typen også, og hører språket, for det dreier seg om kjærlighet, og først og fremst ekteskap. Altså, dette er en hyllest til ekteskapet. Dette er helt klart en fyr som setter pris på konemor. Her er Italia. Cominciato tutto quanto dal principio, io che per te ero solo un uomo sconosciuto, poi diventato un re dal cuore innamorato, tu una regina ora vestita in bianco sposa, abbiamo sognato figli in una grande casa e superato tutte le difficoltà, perché un amore non è amore per la vita se non affrontato la più ripida salita. E si accenderà la musica e qui ti aspetterò, il più grande giorno ti regalerò. Saremo io e te per sempre, legati per la vita, che senza te non vale niente, non ha senso vivere. Con la mano sul petto io te lo prometto, davanti a Dio saremo io e te, da qui sarà per sempre, sì, soltanto sì, per questi giorni e 1000 altri ancora. Un semplice sì, l'eternità è dentro una parola. Saremo io e te per sempre, legati per la vita, che senza te non vale niente, non ha senso vivere. Con la mano sul petto io te lo prometto, davanti a Dio saremo io e te, a così sarà per sempre, sì. Oi, oi, oi. Det er en gøy avslutning der. Altså, Sal er tydelig stolt over den visuelle delen av ekteskapet. Ikke sant? Flasher ringen på slutten der. Ble du mør av dette, Ingeborg? Om jeg ble. Ja, jeg la merke til det. Ja, altså jeg var med på det her, og hvem skulle trodd altså at årets eldste deltaker appellerer så hardt til meg? Jeg lurer på hva det betyr. Altså jeg blir så godt humør av den sangen her, og nå har jeg hørt mye på den, mens liksom sola skinner og du kjører i bilen. Dette her har blitt lyden av vår for meg, og så er jeg jo gift da, med en fyr som er helt rå til å danse. Så det å få en sånn italiensk, deilig, glatt oppstasa gubbe som hyller ekteskapet, altså året kunne ikke starta bedre. Og jeg må jo si at det er ganske enkel dans fra Sal der, for det er jo litt sånn, og det kan jo alle være med på da. Altså, det er ikke noe gærent i litt sånn sittedans med litt peking. Nei, det er ikke noe gærent med sittedans. Hva tenker du, Kevin? Jeg må innrømme at jeg blir litt smittet av det. For den låta her har vokst på meg, for man kommer jo ikke utenom at det er noe litt Sunwing Resort over fremførelsen, holdt på å si. Og vi elsker det. Og der sitter man jo ofte, ikke sant, så er det en rundt sånn 55 år gammel fyr som står og så sitter man og ser på det, og yes, og så er man litt sånn, når skal du gi deg? Men jeg blir
litt revet med likevel, for jeg synes jeg blir også litt sånn at jeg heier på han. Det er kult at han nærmere, hva er det, nærmere 60? Ja, han 56. 56, Oi, ja. Det flott. Og Han prøver jo ikke å være noe annet enn det han og har fått litt sånn kritikk for at det en smørsanger, og bare, ja, vær så god, synger om bryllup og hyller ekteskapet. Ser ut som en million. Ja. Altså, han ser ut som, jeg hadde jo sånne plakater på rommet mitt på 90-tallet, som så litt sånn som 56 år gammel og operert. Ja, det likte jeg da. Og den rytmen og ekteskapstematikken, selv om man ikke forstår språket, eller folk flest da. Det jo ofte med sanger i Eurovision at de med på egne språk, men jeg blir liksom revet med likevel, og den her har også vokst litt på meg. Når jeg hørte fra, liksom, jeg så opptreden første gangen til jeg liksom ser den musikkvideoen og sånn, så liker jeg den bare bedre og bedre, egentlig. Ja, du må få noen tips av han på det. Ja, jeg vet det på for du ser jo veldig rynket ut. Ja. Jeg sliter med det. Men Stian, du har jo vært gift. Ja. Ja. Jeg lykkelig skilt. Ja, du lykkelig skilt. Ja. Men det store vekteskapet står fortsatt i hevn. Ja, definitivt. Og så appellerer jo han her veldig til meg også. Jeg begynner å dra på åra. Ja. Jeg får ikke lov til å si at jeg er gammel av Karina. Det får jeg ikke lov til. Men man merker jo det at man begynner å dra på åra. Og jeg er jo en midtlivskrise. Jeg løper jo rundt. Fortsatt? Ja, når jeg tar på veien inn her, vet du hva jeg gjorde for noe da? Nei, på veien inn dit, kjørte jeg bil med sånn tannblekingssystem inn i munnen. Så jålete jeg blitt. Og jeg begynner å gå mer og mer i dress. Jeg føler at vi to litt... Så dette et frampekt at det går an å ha en karriere og være storkar, selv om du pusher 60? Det vel sikkert det jeg så på da, og tenkte at shit, det der jo meg om 12 år. Men så det, når vi tar låta da, så jeg liker å plassere låter til det landet det kommer fra. Og hvis du tar den låta der og ser for deg det at du kjører kabriolet ned langs kysten i Italia, med den der på full guffe, det jo helt innertid. Du drømmer deg jo litt bort til Italia, og det liker jeg veldig godt. Så jeg liker hele pakka her. Altså, jeg tenker at vi skal oppsummere dette ved poeng, som vi pleier å gjøre i dette programmet. Så da kan jo du få starte, Stian. Du positiv, virker det som, men hva slags poeng som gir du til Sal? Jeg gir en 8 til Sal. Ja, god start. Ingeborg? Jeg har lyst til å gi Sal Da Vinci 10 poeng. Kevin? Jeg blir revet med, jeg også. Så jeg blir en 7-er. Ja. Nei, jeg tenkte å gi 8 jeg faktisk. Det gir jeg. Ja, det var ganske bra til Sal herfra. Da skal vi høre hva folkejuryen mener om Italia i år. Trude, du liker festmusikk, men kanskje litt italiensk romantikk også? Jeg føler jeg skiller meg litt ut her nå. Veldig ofte når jeg hører på en låt flere ganger, så liker jeg den mer og mer. Ja. Her det rake motsetninger. Jeg går på en italiensk restaurant og bestiller en dramatisk forrett, og det jeg får heismusikk fra 80-tallet. Så 4. Ja, det var ikke all verden det. Mirza? Det her så bra at jeg klarer ikke å styre meg. Altså, det her en av årets beste låter for meg. Altså, hva det du elsker ved den? Nei, for meg det jo det beste av to verdener. Det sånn nostalgi og en gladsang. Her det bare å reise seg opp og kose seg. Fordi hvert eneste fiber i kroppen min må danse til den låta her. Så jeg tror ikke det noe tvil på hvor jeg skal hen, så da blir det... Og Lea, vår yngste, skal nå evaluere konkurransens eldste. Du enig med mor her, eller har du andre tanker? Ja, jeg henger meg med mor, for å si det sånn. Dette her blir alt for mye sånn klissklass, og jeg synes det bare genuint kleint. Hofta, den rister dessverre, men han skal få noen poeng for at den litt søt, men Italia, dere kan bedre. Oi, det samkjørt med mor. En 4 der. Og så det store spørsmålet hvor du plasserer dette da, Jim? Ja, jeg tror at mor og datter har misforstått denne låta totalt. Og jeg helt på lag med Mins her. Dette her så deilig å få en start. Altså, dette her jo nostalgi, og det lykkepille. Som du sa, Ingeborg, våren kan komme. Jeg skal ned til Italia. 12 poeng. Han får en rose for innsatsen og 65 poeng herfra. Vær så god.
Ja, nå skal vi videre til en fløytespiller fra Montenegro, men som velger å stille uten fløyte i årets konkurranse, rett og slett for å frigjøre pust antageligvis, og hender da, for de må jo holde på med det viktigste, nemlig sang og dans. Låta hun stiller med heter Nova Zora, som er en feministisk kampsang, og den handler om å ta kontroll over eget liv og bryte gamle kjønnsmønstre. Og det skjønner jeg er litt fristende da, etter å ha sett den hverdagen som utspiller seg i musikkvideoen her. Her er Tamara for Montenegro. Ko je ovdje ko? Ma kraj je moje jači hod za dalje. Iz srca sad vadimo lovo. Sve gotovo, sve gotovo. Finally breathing and finding love inside. Kiša traje, nebo znak mi daje. Krv mi sjeva, sudbina se mijenja. Iza gora, iza mora, rodila se nova zora. Nova zora. Da mi pričaš ko sam ja, da li će doći ili poći, sam otišla, sve što vodi do tebe sam srušila. Iz tvojih otrova se sunce probija i nova zora zasija. Finally breathing and finding love inside. Ja, det var hardt arbeid og opprør fra Montenegro i år, og du bor jo alene, Stian, om å gjøre husarbeidet selv. Ja. Hva kjente du på underveis her? Nei, grunnen til at jeg bor alene, er vel kanskje fordi at jeg ikke har bidratt så veldig mye hjemme når jeg har bodd med noen. Det kan, men jeg fikk litt sånn der, det var sånn litt sånn febermareritt, at jeg liksom ikke hadde én som kjefta på meg, for at jeg ikke bidro. Det var 7 stykk som står, alle ekstene mine står og klager på meg Ja, for samtidig. man samlet seg i musikkvideoen. Ja, så det fikk jeg litt sånn, fikk litt noia. Men jeg liker jo sånne girl power-ting, sånn historisk sett. Jeg elsker det jo, så jeg blir liksom revet med allikevel. Og ja, nei, jeg vet ikke om det er for at om de er litt lenger tilbake der nede, for jeg føler at mannen må bidra hjemme er liksom en mer sånn selvfølge kanskje her oppe i Norge. Ja, men det kan jo være noen kjønnsrollemønster som er litt annerledes. Absolutt. Jeg blir gjerne med på et opprør fra Montenegro. Ja, altså, det er, den sangen her, den kan virke litt vanskelig tilgjengelig kanskje med en gang. Det er mye sånn chanting inni den, men jeg tror hvis du skrur på den her ordentlig høyt med tung bass på en klubb et sted, så skal det være vanskelig å sitte stille, Kevin. Ja, fordi jeg føler litt på det du sier der, at det er ikke nødvendigvis et refreng som på en måte treffer meg sånn voldsomt, men når den instrumentaldelen kommer, da merker jeg at hadde jeg vært på dansegulvet når det kom, så tror jeg jeg hadde holdt på å si tatt kokain. Det kan jeg har aldri det var veldig ulikt. Det var liksom så ulikt deg å si. Ja, det var veldig ulikt deg å si. Er veldig, ja. Men det har du aldri gjort. Det har jeg aldri gjort. Nei. Men jeg bare får sånn litt sånn syre. Det jeg tenker er syrefest. For syre tar jeg mye. Ja. Jeg likte du dette, Karina? Ja, altså, jeg synes det er litt kult, selvfølgelig med konseptet. Altså, når jeg var med for første gang i 2011 med låta Guns N' Boys, det var litt sånn opprørsk da, for da sang jeg jo om at jeg var så tøff dame, ikke sant? Og litt sånn samme tema da. Og det tror jeg ble litt for mye for Norge da, på en måte, sånn tematisk sett. Ja. Men nå er det litt mer sånn ting som er lov, føler jeg. Så jeg synes det er kult da. Men tenker dere at det blir liksom en litt sånn ny vår for Montenegro?
Det er lov å Eurovision. håpe det. Ja. Jeg syns jo Montenegro hadde fortjent en ny vår. Jeg kan se for meg at det kan bli ganske mektig hvis de får det ordentlig til på scenen med instrumentalpartiene og den sjantinga, hvis det liksom smeller til. Men det er klart, det er mye sterke låter i år, da, så det er jo kanskje en fare for at den til tross for høyt tempo og sterkt budskap kan bli litt borte i mye annet, men jeg håper de kommer til finalen i hvert fall. Du kan begynne i poeng nå, Karina, til Montenegro. Jeg tenkte kanskje jeg skulle legge meg på, altså det er jo, liker jo litt det her budskapet og alt sånt, men den kanskje forsvinner litt, ja det er kult det post-hooket, så kanskje en 6er? Ja. Vi lander på det. Jeg legger på det. Kevin? Jeg lander på en 5er. Da gir jeg de et lykke til og en 7er. Ja, skal vi enda høre opp for din del, eller? Ja. Ja, Jeg oi. hørte på Bon Guffe vet du, på headsetet hjemme, så til tross for at jeg fikk noen sånne flashbacks fra kjeft for å ha bidratt for litt hjemme, så endte jeg på en 10er. Oi! Jeg koset meg med det her. Koser deg med Montenegro, du. Ja. Og så skal vi høre fra folkejuryen, Trude, først. Ja. I motsetning til Italia da, så er dette en låt jeg har hørt på flere ganger og likt mer og mer for hver gang. Og så støtter vi jo kvinner, gjør vi ikke det? Jo da. Ja da, bra. Og så var det gøy med deg, Mirza, for jeg så bort på deg mens vi så på musikkvideoen, og da sang du med! Yes. For dette er språk du forstår. Yes. Nei, ja, det er, i tillegg til alt det som har blitt sagt der, altså, fordelen av å kunne teksten er at jeg synes også den er dritbra da. Det er sånn en tekstlinje der, Izagora, Izamora, Rodlasse, Nova Zora, som også er altså, bortenfor fjellet, bortenfor horisonten, fødes det nye dager i. Og det er jo litt det du sier der, Stian, ikke sant? Jeg bare digger at Montenegro har sendt en sånn skikkelig Balkan Girl Power-låt. Så jeg vet ikke om jeg er sånn fra en high fra Italia, men jeg holder meg fortsatt på en 12er. Positiv type. Og så får vi høre med Lea, var dette noe for deg? Egentlig ikke, men jeg skjønner hvorfor folk liker den for så vidt. Men personlig er det ikke noe for meg. Jeg elsker budskapet og elsker at en kvinne er i makten, for hun beviser jo at girl power, det er riktig. Så hun skal få poeng for det, men ellers så synes jeg det blir for masete, og som Karine sier, kanskje glemt litt bort. Men skal få 6 poeng. Ja da, men 6 poeng til Montenegro fra deg, Lea. Og så, Jim, hvor plasserer du Montenegro i kveld? Altså, den her har en beat som jeg liker veldig godt, og jeg tror nok det er viktig å høre denne høyt, fordi det er den bassen der som virkelig driver låta fremover. Budskapet er også på plass. Hun kommer til å levere kjempesceneshow. Det er en 8 der. Ja, topp! Og da legger vi sammen poengene, og da ender Montenegro opp i år med 64 poeng fra oss sammenlagt. Vet du ikke verst? Nå skal vi til Moldova, som er tilbake etter 1 års pause, og de bruker anledningen til å synge om noe som er veldig viktig for Moldova, nemlig Moldova. De kjører på de med en energisk hyllest av eget hjemland, med fløyte, rap og ringdans, med teksten, jeg siterer, «Lenge leve Moldova, hallo, farvel, vanvittig liv, Sorocha, Europa, Palma de Mallorca, hilsner til alle». Ja. Og sånn fortsetter det, og så låter det med musikk til. Vær så god, Moldova. Viva Moldova, aloha, addio vida loca, Soroka, Europa, Palma de Mallorca, saluti a tutti, Moldova is on duty, Repubblica Moldova. Welcome to Moldova. Repubblica Moldova. Doina te quiero, cora te quiero, limba română moldovano vero, vibe-ul mereu Maria Mirabela, focul din vatră, Doga Vieru, Peace Europa, asta la vista, asta e viața, nu mai fi tristă, in vino veritas vine Moldova, noroc 5 în Terra Nova. Viva Moldova, aloha, addio vida
Det var Moldovas Alt for Norge på mange måter. En hyllest til eget hjemland. Fikk du lyst til å dra, Kevin? Nei. Nei? Nei? Ringdans, og det er jo kjempestemning. Jo da. Men jeg liker låta når den kvinnelige vokalisten kommer inn. Ja. Da syns jeg at på en måte den har da får man en pause fra ropinga. Og den har en melodilinje, i motsetning til altså det veldig repetative gaulinga. Ja. Og så men energien på en måte jeg liker trøkket, men det er ikke noe jeg frivillig lytter til igjen. Det er jo litt sånn trøkk. Er det noe liv her gjennom en hel låt, på en måte? Ja da. Jeg hyller jo ting som jeg kan kjenne meg igjen i, sånn rent kunstnerisk. Ja. Refrenget her kunne jeg jo på en måte, eller det skulle jeg gjerne ha skrevet selv, så jeg er jo litt uenig med... Ja, det tatt tid og vært vanskelig, men... Ja, jeg vet ikke om Kevin hører så mye på mine låter. Jeg står alltid fremst på dine konserter. Ja, du gjør det. Men nei, jeg digger det. Jeg vet ikke, jeg ble revet med, og jeg synes det er tøft, og det er litt sånn, de leker med flere sjangere, og det er litt sånn jeg vil at det skal være. Men hva syns dere om å benytte Eurovision til å liksom skamløst fremme eget land, da? Som Moldova her gjør. Det er jo en hyllest til Moldova. Det synes jeg er helt innenfor. Ja, vi har jo skamløst hyllet vårt eget land mange ganger med elementer i låter vi også. Men jeg liker, som du sa i stad, Kevin, det er et parti med en kvinnelig vokal og litt sånn klapping mot hverandre. Det synes jeg er veldig tøft. Elsker folkloreelementene. Viser seg veldig tilhenger av ringdans. Ja, men jeg synes det er så stilig når det er filmet ovenfra de skjørtene. Og med de midjene som snurrer. Veldig, det ser litt ut som sånn Hardangerbunad, eller hva, Setesdalbunad, som de svinger seg rundt i. Så jeg synes det er veldig koselig at de går all in, de er tilbake nå etter pause. De serverer en skamløs hyllest av landet sitt. Det er mye å ta inn over seg. Og han er jo veldig populær i hjemlandet, så dette er jo virkelig noe Moldova vil sende fra seg og vise frem i Eurovision. Ble du imponert over dette? Altså, jeg digget greiene her. Det minte meg om en slags sånn moldovisk hagle. Våre venner i bandet Hagle. Ja. Det er liksom litt sånn trøkk i rappen, og de synger om sitt eget lag. De synger bare om Mysen og Fredrikstad og Halden, ikke sant? Ja. Det er litt samme greia. Og så har vi tatt med litt sånn folkelige instrumenter, og nei, jeg digger det her. Ja, da regner jeg med at det blir høyt Ja, det gjør det poengmessig. fra min side, altså. Ja, moldovske poeng kan du gi. Ja, da gir jeg faktisk en 10. Ja, nesten toppscore. Skal vi litt ned da, eller? Vi skal litt ned. Jeg legger meg på en 5. Det er greit. Folk vet ikke helt om de tør å klappe, for de er ikke helt enige, men vi gir deg den allikevel. Ingeborg? Da gir Moldova 5 poeng. Ja. Hæ? Ja, jeg synes det er litt sånn gøy med litt sånn humor med Palma de Mallorca. Jeg synes det var gøy, ja. Ja, men vi er i samme tangergreier. Hører vi Mallorca, så er det jo... Det blir 10, fra meg. Akkurat derfor dere er venner. Da skal vi legge til poengene fra folkejuryen. Trude, dette er vel litt opp i din gate, som vil ha litt tempo og festmusikk? Nå er vi på hjemmebane. Ja, vi er det. Ja. Vi er på hjemmebane. Moldova er et land jeg har savnet i Eurovision. Det er et land som hører til der. De tilbringer lek, glede, musikk i en sånn pakke som jeg liker veldig godt. Jeg kom for musikken, men jeg ble for kaoset, uten tvil. Ja, Mirza, det er bare 12 du har gitt til nå, ikke sant? Det er helt riktig. Ja, da er vi spent på hvordan du følger opp. Yes. Nei, jeg skjønner ikke hvordan man irriterer seg over at man sender et lag til Eurovision, hvor man viser sitt eget lands identitet og kultur. Det er jo helt fantastisk. Ja! Så i tillegg til det, da, så føler jeg faktisk at sangen også er en slags hyllest til det europeiske fellesskapet. Og da vinner du hjertet mitt, altså, når vi ser på samhold og fellesskap som Eurovision nettopp skal være. Jeg går litt ned, så det blir en 10. Men fortsatt høyt. En 10 fra Mirza. Og Lea, er det opp eller ned for din del? Nei, vi er på likt spor i hvert fall. Dette her skriker jo Eurovision.
Dessverre blir jeg litt ukomfortabel av musikkvideoen, der den minner meg litt om Simen Velle, som brunette som driver og danser litt med hoftene sine. Så den blir dessverre trekket litt ned på grunn av musikkvideoen, da. Men alt i alt så er det her en Eurovision-låt, og den må til finalen. 10. Ja, 10. Ja, Jim, er det et verdig comeback for Moldova, synes du? Det er et comeback, og det er veldig fint å ha det tilbake i konkurransen. Og jeg er veldig glad i låter som man kan høre at har identitet, men så er det forskjell på å barbere seg og skjære av seg huet. Så her føler jeg litt at de går i den fellen at det blir veldig gjentagende, veldig repetitivt. Men så leveres det, altså pakka der er så god. Så jeg tror den kvalifiserer seg. Det er en 7. Ja. Sammenlagt så blir det da 68 poeng til. Det er bra. Høye skår. Hva sa du, Stian? Ja, det er høye skår i år. Ja, det er høye skår, ja. Helt riktig observert. Ja, nydelig. Men vi får se nå, da. For nå skal vi til årets vertsland Østerrike, og artisten Cosmo på 19, som i år stiller med en tekst basert på en virkelig hendelse. Han hadde nemlig en litt ugrei opplevelse på en nattklubb en gang, hvor han kom inn med god energi og glade hofter, klar for fest, men så oppdaget han at ingen andre dansa. Så da ble det til en låt som oversatt betyr danselisens, og her kommer han også med forslag til løsning, ikke sant? For hva om vi bare innfører en regel om at man må danse for å slippe inn på klubb? Ikke sant? Her er Østerrike. Steh vor dem Club, bin schon gespannt. Sag, hast du Lust auf einen Tanz? Wir treten ein, auf der Suche nach Ekstase. Doch hinterm Neonlichterschein liegt eine Tieroase. Und der Löwe versucht bei einer Gazelle. Der Hunger macht ihn böse und der rückt ihr auf die Pelle. Im Gehege geht er durch wie eine Säge, ist bekanntlich nicht romantisch, er steht nicht aufs Gerede. Das kann doch gar nicht wahr sein, die machen sich zum Affen, um Tänzer seh ich gar kein. Ich hätte eine Idee, ein Konzept, ja das wär einfach perfekt. Sie brauchen einen Tanzschein, dann muss sie streng sein, weil ohne Tanzschein lass ich sie nicht rein. Haben Sie einen Tanzschein? Das soll kein Witz sein, weil ohne Tanzschein, dann kommen Sie nicht rein. Der Gorilla in der Ecke träumt von seiner Pirouette. Er scheut sich vor den Blicken, die die Artgenossen schicken. Ich nehm ihn an der Hand, ja, bildet einen Gang. Wir schauen uns in die Augen und ich fange an. Du kannst mir vertrauen, hier ist alles erlaubt. Wir haben uns doch lang genug verstehen. Ja, det var en danseoppfordring, det er fra Østerrike i år. Du har bedt om ordet, Kevin? Ja, altså, her lurer jeg på hva de har tenkt. Altså, de er vertsland, og så er det altså en dørgende kjedelig melodi, og en svak vokal, og så har du, hva da, 4 dansere som har lyst til å være elg og løve. Og de danser ikke engang, de valser. De valser rundt på scenen. Det ser ut som sånn revy, der du bare har ikke hatt råd til sceneklær. Det er sånn på dongeribukse og t-skjorte, og så er det sånn, ok, nå er det min tur, nå skal jeg stå her, og så kommer jeg der, og så skal vi gjøre sånn, og så går vi ut igjen. Ja. Sånn føles det. Det virker som det kommer litt brått på. Det virker som de kom rett fra idérommet, og så skal vi prøve, Karina. Og så er det impro. Og så er det et moment hvor vi sier at jeg skulle være bakdanseren din da. Så er det sånn, ja, vi skal prøve noe, det hadde vært gøy at vi gjorde noe sammen. Og da lander de på at vi skal ta hverandre i hendene, og så gå rundt. Altså, jeg synes det er forferdelig. Og jeg blir lei meg. Det er latskap. Ja, men jeg blir litt lei meg, for han er 19 år, og han er kjempeflink, liksom. Men det er sånn. Er han kjempeflink? Jeg vet ikke, jeg får vondt i meg da. Jeg har vært der selv, ok? Jeg har vært der selv. Nei, det er bare... Men tror dere ikke det er litt sånn, for av og til når jeg ser hva unge folk på 19 år legger ut på Instagram, så tenker jeg, hvorfor legger de ut så stygge bilder? Kan det, bare kaster ut en teori, kan det være at det er noe liksom
ko-ko i det at det så grelt og stygt som en motvekt til den der utrolig polerte greia som alle lei. Jeg tror det inne på noe. Jeg tror det med vilje. Altså, det er et eller annet der som sier meg at det her Hva vil de si med det, tror du? Det et spark mot den polerte Instagram-hverdagen som veldig mange unge mennesker lever i, hvor ingenting ekte, alt ser fint ut, ingen har rynker, ingen har ettervekst, ingen har stygt hår eller stygge kropper, alt perfekt, så dette kaster de bare inn der. Det skal være surrealistisk, og det skal være stygt, og det skal provosere. Jeg tror han gjør det med vilje. Jeg tror han gjør det med vilje. Ja, og så det digg å se at han har laget en TikTok-dans som jeg over 40 lett kan henge meg med på. Ja. Den tror jeg skal faktisk lage og poste. Det noe sånn, ja, men det på ja, men det kan vi ikke lage det sammen? Jeg liker at det har vært en koreograf der, som har, nå må jeg faktisk reise meg, det har aldri gjort i dette programmet. Nei, jeg vet det så gøy! Som har på idémøte sagt, ok guys, I think this will be the choreography. I've thought about this. I think my idea is just listen to me and see, because this looks really cool. Ja, jeg helt enig, ass. Det forfeilig. Nei, det går ikke. En skandal. Så enig. Og med de bevegelsene der så tenker jeg at vi gir ut poenget. Kevin, du kan få starte å gi poeng til Østerrike og danselisens. Jeg blir så snakket opp. Ikke sant? Jeg blir så rørt av alle disse tilbakemeldingene, så angrer jeg på at kanskje jeg har vært for hard i utgangspunktet. Blir det ene fra meg, ja? Ja, du holder deg vel litt lavt du også, Karina? Ja, jeg har jo vært på en måte i hans sko sikkert, og sikkert gjort masse ting som folk også har hatt masse meninger om, så jeg får jo litt vondt da. Så jeg gir den 2. Ja, du fikk ikke så vondt tydeligvis. Ja, Ingeborg. Ja, altså, og jeg må bare si det så godt å ha deg tilbake, Kevin. Det så deilig. Nei, men det at vi driver og tolker denne låta i alle retninger, betyr jo ikke at jeg synes det en kjempebra låt. Men jeg synes ikke den så grusom. Jeg kan bli med å utstede noen danseløver, så den får 4 fra meg. Ja, skal vi litt opp, kanskje? Ja, jeg skal litt opp. Jeg skal gi den en 6. Ja. Men vi trenger flere stemmer inn her. Trude, tar du oppfordringen fra Kosmo her? Ja, jeg gjør det. Jeg sa jo innledningsvis at jeg må jo føle noe for å like det. Og jeg blir så lykkelig av denne låta her. Så jeg kan ikke noe for det, men jeg heier skikkelig. Oi! Oppreisning for Østerrike. Ja, nå er jeg spent på deg, Mirza. Ja. Nei, nå skal vi ned. Nei, altså, det 19-åring med ung pågangsmot, og det rikker litt grann i ankeren av den. Og han har jo en bra stemme. Jeg synes ikke det kommer så bra til uttrykk i sangen, dessverre. Så jeg også på en 4 som noen imponerer deg. Ja. Og Lea traff denne klubbproblematikken deg. Ja, og nå skal vi opp igjen, fordi han jo 19 år. Han står på verdens største scene, han har blitt valgt av både jury og folket, vil jeg da anta. Hvor var dere liksom, når dere var 19? Så, altså, kort forklart, sorry. Ja, dette her min vinner i år. Så 12 poeng. Wow. Det visste jeg egentlig. Okay. Ja. Altså, nå det 2 12ere fra mor og datter her, og 4 fra Mirza. Jim, helt til slutt, hva sier du? Vi skal ned igjen, ja. Vi skal det. Ja, altså, han skal ha plusspoeng for at han synger på originalspråk. Det setter jeg pris på. Men det her det litt slitsomt. Jeg kjenner det. Det må nevnes her at dette en fyr som elsker å se på adresseprogrammene. Så det blir jo hyggelig. 4 poeng. Ok. Da oppsummerer vi tilbakemeldingene ved hjelp av tall, og det betyr 45 poeng til Østerrike. Og lykke til i eget hjemland i mai.
Og nå skal vi til et av de virkelig store landene i Eurovision. Vi skal til Sverige, som nok en gang har hentet hjelp fra Norge. Og det er jo deilig å kunne si det innimellom, nok en gang. For de lånte jo Marcus og Martinus i 2024, og i år så har de valgt norske låtskrivere. Låta My System har artisten Felicia skrevet sammen med Julie Bergan, blant annet, Audun Agnar Gulbrandsen og Emily Harbakk. Og nå skal vi få høre resultatet av det som tydeligvis var en god økt i studio, Sverige og My System. Ja, det var Felicia for Sverige med munnbindets Rolls-Royce der. Det er jo greit å være redd for smitte, men samtidig kunne pynte litt. Hva tenker du om Sveriges bidrag i år, Karina? Jeg synes det er helt rått. Det er så velprodusert. Instrumentalpartiet, det tar meg til når jeg er på jungelrave i Mexico. Selvfølgelig har du vært på jungelrave i Mexico. Uten syre og sånne ting. Da. Men nei, jeg synes det her er skikkelig bra. Hun synger jo som en gudinne. Og Julie kjenner jeg også til som låtskriver, og hun er helt rå. Så jeg synes det her er skikkelig bra. Altså. Ja, men det er godt. Du kjenner jo også til denne artisten. Hun har jo deltatt tidligere som Frøken Snusk. Ja. Det var det. Selvfølgelig kjenner han Frøken Overrasker meg Snusk. ikke et sekund at du kjenner Nei, jeg kjenner jo til Frøken Snusk ganske godt. Det her er jo stemmen bak, altså i vår verden da, Ja. så er det her stemmen bak mesterverket Rid meg som en dalahest. Ja. Som er faktisk en av Sveriges største låter gjennom tidene. Men så, men så har det vært litt kontroverser rundt det, for det at Frøken Snusk, altså Felicia, da, som var originale Frøken Snusk, det merkevaren hennes er blitt eid av en annen, så det har sikkert ikke vært så lett for godeste Felicia å på en måte utvikle seg som artist under et sånn type regime. Og når hun begynte å protestere litt mot det her, så brått var det en ny Frøken Snusk som kom inn og fikk en maske på hodet og egentlig bare videreførte det samme som hun har vært med å skape. Og det har jo vært litt trøkk rundt i Sverige, og det er jo dritkult da, at hun stikker, kommer seg ut av det regimet, blir Felicia og ender opp med å vinne Melodifestivalen som en sånn big FU kanskje da, til den tinga hun har vært igjennom tidligere. Så det er jo en litt av fun fact. Ja, men som Frøken Snusk så hadde hun jo da sånn finlandshette, rosa, og nå er hun jo fortsatt litt grann skjult. Hva synes du om det grepet, Kevin? Nei, jeg må innrømme at der mister jeg henne litt. Jeg synes det hadde vært kulere om hun hadde da, som en motvekt til det Stian forteller om, tok det bort. Men ikke bare på grunn av signaleffekten. Jeg mister også litt kontakten til artisten. Når jeg ikke ser på en måte munn og ansikt, altså, så jeg får ikke helt kontakt med henne, som gjør at altså, det er viktig for meg i Eurovision at artisten eier låta. Jeg må se at de brenner for låta. Og så synes jeg kanskje også i forhold til de sterkeste bidragene i konkurransen at den mangler, altså
utrolig kult show, alt sånt, men det der refrenget som setter seg etter én lytting, det får jeg ikke her. Nei. Så men herregud, det masse kvalitet her, for all del, men det ikke helt I toppen for min del. Men dette har vi jo kritisert Sverige for før, og jeg gjør det gjerne igjen, for det handler ikke om noe annet enn at jeg innimellom syns at svenskene blir så flinke at det tar litt grann personlighet bort. Jeg liker ting som har små feil. Her det ingen. Det litt AI-laga nesten. Ja. Altså sånn, lag den helt perfekte Eurovision-låten med perfekt artist, perfekt lys, perfekt alt, og så kommer dette ut. Men jeg føler ikke at det du sier med perfeksjonisme. Jeg synes jo, her har de egentlig gått et sånt... Jeg får litt sånn nostalgifølelse av å høre låta, for jeg føler at de tar et slags sound som jeg har hørt før på 90-tallet, tidlig 2000-tallet, og så bare boler de det opp til 2026-versjon. Det noe E-Type inni der? Ja, det litt den jeg føler, og derfor føler jeg at de har tatt... Alltid noe E-Type I Jeg synes ikke det så... I meg så det en litt større sjanse da, enn jeg har sett Sverige gjøre tidligere, I og med at de gjør en sjanger som kanskje mange ser på som litt utdødd, men gjør det litt fett igjen. Det mange gode innspill og tips til svenskene, både på maskekasting og musikkproduksjon. Det takker jeg dere for. Poeng kan vi dele ut til Sverige nå, Ingeborg. Sverige får med seg 8 poeng fra meg. Bra. Stian? Ja. Når det droppet her kommer, og jeg overstadig beruset et eller annet sted, så det det ikke, du går med vektvest og tar sit-ups. Men til tross for vektvest. Jeg klarer ikke å tenke noe annet at jeg kommer til å la meg rive helt tullete med, og derfor så ender jeg på en 12. Oi! Toppscore til Sverige, Kevin? Jeg lander på 7. Og da lander du på? Altså, jeg mener objektivt at det her en 12. Altså. Det 2 12 herfra, og da svinger vi innom folkejuryen igjen. Trude, hva synes du om Sverige I år? Dette jo absolutt en helt grei og fin låt, og du danser jo litt, men det ikke en vinner, det synes jeg ikke. Hun prøver å få han ut av systemet, men han har tydeligvis admin-tilgang. Så 8 poeng. Ja, 8 poeng. Mirza? Jeg synes den en bra låt. I Eurovision-sammenheng så jeg litt sånn enig med Ingeborg. Det blir litt for polert. Jeg savner noe litt mer personlig der. Så totalt sett så havner jeg da på en 8. Ja. En 8 til svenskene. Lea, hva sier du? Sangen fin. Hun eier jo scenen. Men jeg synes det blir litt dumt når jeg ender opp med å like melodien mer enn hun synger. Så den blir 7 gode poeng da. Ja. Altså Jim, hva tenker du om svenskenes bidrag? Altså, det velprodusert, det polert, det veldig mye enighet I det vi sier her alle sammen. Det en låt som kommer til å gjøre det bra I konkurransen, definitivt, men en vinner det ikke. 8 poeng. Og da oppsummerer vi. Det ble 70 poeng til Sverige herfra. Og etter høy energi fra Sverige så skal vi nå roe oss helt ned med Latvia og artisten Atvara. Hun har bakgrunn fra både jazz, pop og journalistikk, og faktisk også utdannet dirigent, og det ser du litt også, for det kommer noen små sveip med hånda underveis. Men her det først og fremst stemmen som står I sentrum, og dette en låt om en vanskelig barndom, og det å bære sin smerte I stillhet. Så det mye emosjonelt her. Dette Latvia. Bet pietuviem atnācis tukšots. Citu acīm skaisti izgleznots, bet viens piliens pārvērš tevi toņos melnbaltos. Un tā lēnām, lēnām kļūsti mamāks. Lēni, lēnām, lēnām paliec ēnāk. Tu domā vēlāk, vēlāk, nedaudz vēlāk.
Ja, det var Latvia og låta Ena, som betyr i skyggen. Det er jo en dyp tekst dette her, som uten oversettelse kanskje ikke betyr så mye, men kjente du likevel noe budskap her, Ingeborg? Jeg må bare si at du er veldig lik henne på scenen. Ja! Det må jeg også bare legge inn. Ja, det tok vel omtrent 14 år før metamorfosen var komplett. Jeg har nå blitt en østeuropeisk diva. Ja, nei, men jeg liker østeuropeisk estetikk. Ja. Det har jeg egentlig alltid gjort. Jeg syns at Østeuropa er gode på å lage drama i framførelsene sine. Det har de alltid vært. Være seg om det er voldsomme kjoler eller dramatiske ballader. Så dette er jo litt sånn oppskriftsmessig. Alle Eurovision-finaler må jo ha noen sånne ballader med et veldig dramatisk budskap og en ditto stor kjole. Fordelen til Latvia i år er jo at den skiller seg veldig ut. For det er mye artig som skjer i alle bauger og kanter, men samtidig det er ikke den sterkeste balladen jeg har hørt. Det er en sterkere kjole enn det er ballade, hvis det er lov å si. Men kjente dere på budskapet her? Altså, det her er jo Eurovision, og det er kjempefint at folk synger på sitt eget språk, og for all del, men som låtskriver og som er glad i musikk, så connecter jeg ofte gjennom tekstene. Og da er det jo klart at når du må på en måte gjøre research på hva det egentlig handler om, så når jo ikke det budskapet frem sånn som det hadde gjort hvis jeg hadde forstått teksten. Så jeg tipper jo at den låten her hadde vært sterkere for meg hvis jeg hadde forstått hva de hadde sunget om, da. Ja, eller kjent henne. Ja. Du kan faktisk ikke forvente fra en Eurovision-scene, synes jeg, at folk skal knytte seg til deg og låta di gjennom tekst, når du synger på et språk som veldig få kjenner. Ja. Da er du nødt til å levere en vokalprestasjon som gjør at alle følelsene flommer over uansett. Og det har jo skjedd. Altså, vi har jo hatt ballader i Eurovision hvor vi ikke har forstått et ord, men vi har vært helt slått i bakken. Ja. Det blir vi jo kanskje ikke her, da. Det blir vi ikke her, og spesielt første halvdel av låta, så blir jeg faktisk ganske forstyrret av at hun har en type vokal som gjør at jeg sitter og er litt ukomfortabel, for hun bommer litt innimellom. Det er småsurt, så hun er hele tiden litt sånn at jeg tenker sånn, går det bra? Går den tonen bra? Jeg slapper ikke helt av. Nei. Og da forsvinner jo i hvert fall fokuset på hva hun synger om, på en måte. Ja. Får håpe det går bra med Latvia, da, og at de kommer seg til finale. Men vi kan jo allerede nå se en indikasjon på hvordan det kommer til å gå når vi skal gi poeng, og da kan du begynne, Kevin. Ja, det blir en 4 fra meg. Karina? Nei, jeg synes jo du er veldig flink til å synge, ja, da. Men jeg tror jeg legger meg sånn midt på 3-6. Ja. Dere to da? 5. Jeg òg. Ja. Den er vi gode. Ja. Match det der. 5, og så skal vi høre med fansen og folkejuryen. Hva er din dom her, Trude? Jeg er jo egentlig ikke et ballademenneske. Og dette var en låt jeg i utgangspunktet ikke likte sånn kjempegodt første gang jeg hørte den. Og så har jeg hørt den opp igjen, lest meg opp på tekst, og så treffer det. Og det er det som er så fint med musikk. Selv om jeg kanskje ikke forsto hva hun sa på originalspråket, så er det noe som treffer allikevel. Så faktisk. Det var hyggelig. 10 til Latvia. Mirza? Dessverre for min del så blir den er litt for lenge i andre gir, og så kommer den seg i slutten i tredje. Men ballademessig så savner jeg litt mer punch og variasjon utover i låta. Så da blir det litt sånn midt på 3 for meg. Ja, en 6er. Og Lea, du elsker jo ballader, så dette kan jo være midt i blinken for din del. Og det er akkurat det det er. Altså, sangen er kjempefin. Man ser at budskapet betyr noe for henne. Og det treffer meg skikkelig mye. Jeg skjønte jo ikke helt hva sangen handlet om fra start, så jeg søkte meg opp. Og da var det nesten på gråten. Altså, jeg elsker ballader som har mening. Og du ser godt at det betyr veldig mye for henne. Så soleklart. Og til slutt, Jim. Ja, den her synes jeg er vanskelig å snakke om også, fordi jeg synes at hun formidler det altså så bra. Jeg satt her med frysninger og nesten på gråten, fordi den betyr så mye for henne. Jeg synes at hun får det frem. Og så er det som du sier, Kevin. Hun synes den første delen av låten er vanskeligst å synge, for hun er tryggest på de høye vokalene. Men dette er det plass til i Eurovision Song Contest, og det skal det alltid være. En soleklart holder. Ja, nydelig.
Da har vi gitt våre poenger, og sammenlagt så blir det 60 poeng til Latvia. Da håper jeg dere er klare for siste låt, for nå skal vi se hva Serbia har gått for i år. Og nå har vi med en jente fra Brøttum her i panelet som ikke akkurat er redd for rockegitar og fjærkappe. Så dette blir en veldig spennende runde, Ingeborg, med evaluering i etterkant. Og låta den heter Kraj mene, som betyr slutten på meg, men den kan også bety ved min side, så her er det dobbelt bunn og flere lag som jeg vet du setter pris på, Kevin. Så her er det bare å glede seg. Her er Serbia. Si otvorila, uzalud poklonila iz nemara da skazim ga. Kako da ti pokažem da stalo nije, naravno pre ili kasnije. Slušit ću sve. Možda čuvam mesto kraj sebe, a ova jednostrana ljubav ubija me. Zar ne vidiš koliko volim se? Što više dajem, manje želiš. Altså, det ble premalskrik fra Serbia i år, og vet du hva, det er som å høre meg backstage under MGP-finalen. Der plutselig fikk mensen i kjolen til Åse Kleveland. Oi! Marte, skjedde det? Nei, men de gikk ikke gjennom da, men det er jo bare slitsomt da. Ja. Jeg bare sier at når ting kommer brått på, så kan man reagere med skrik. Ja. At man er litt uforberedt. Kevin, hva syns du om Serbia i år? Yes. Jeg sitter og ser på dette og må hele tiden minne meg på, si til meg selv, også dette, Kevin, tar slutt. Så det var så gøy å sitte og se på dere to spesielt, fordi at jeg vet ikke om du er klar over det, Kevin, men det syns veldig godt i fjes når du er misfornøyd. Nå ja. Sier du? Og så kjører du liksom der. Jeg er jo født inni en sånn stortromme, skal jeg til å si. Så jeg er jo på en måte vokst opp med rocken. Min far da, men spilte kanskje ikke så hard rock da. Men jeg er jo ikke så fan av det her teatralske opplegget, ikke sant? Da er vi igjen litt inn på det der som vi var på Østerrike. Jeg er jo ikke så fan av det da. Men det er en del av denne låten som jeg synes er ganske fet. Men jeg er ikke så glad i skuespillgreier. Og så her vet jeg ett ord da, og det er Ljubav. Og det er jo sånn min kjære eller elskling eller et eller annet sånt, ikke sant? For jeg hadde en sånn serbisk periode der jeg dette bare sånn serbere. En serbisk periode? Er det mange serbere i Trondheim? Nei, jeg bodde i Stockholm på den tida. Så jeg skjønte ett ord. Og det var? Ljubav, som er typ min kjære eller kjærlighet, ikke sant? Ja, så du gikk bare rundt og det holder jo ofte å si det. Det holdt for meg det. Det er veldig tydelig hva du vil ha. Så til Shocking Face her borte. Det blir lite av i denne runden her. Det er så mye å ta innover seg for meg nå. Først kjolen til Kleveland som holdt på å bli ødelagt. Så du som med primalskrik, og så du som har datet hele serbiske communityen i Trondheim. Altså, det var så mye å ta inn at jeg nesten har glemt hva som skjedde på scenen. Jeg kan minne på deg. Ja, det her var mye å ta tak i. Vi satt og småpratet litt, jeg og Stian underveis, og jeg er ikke fremmed for å kunne synes at det her er ganske kult. Jeg synes først når de går på, det er voldsomt teatralsk. De lover kanskje litt mer
enn jeg synes de kan holde i starten, fordi det er så veldig mørkt. Så for meg så synes jeg egentlig låta faktisk starter når han da begynner å dra på og skrike, for da synes jeg det visuelle og det musikalske på en eller annen måte finner en form da, og så kan du hate det eller elske det, men da blir det noe. Dette her det plass til Eurovision, synes jeg. Ja, enig i det, Stian. Ja, veldig. Det mener jeg alvor med at det skal være mørkt og dypt, så dere dykker opp på scenen her med en sånn 6-strengers bass. Jo mer strenger det på en bass, jo dypere kan man jo gå. Men det jeg nesten savner litt sånn det norske black metal-bandet Mayhem, altså estetikk. At når den først skal gå den veien her, så synes jeg kunne dratt strikken enda lenger, med noen grisehuer og opp-ned-kors på scenen. Vi fra Norge, vi har jo sett alt før. Det blir ikke sjokkerende nok, jeg enig. Nei, men det dritkult. Jeg hyller jo et sverd som et mikrofonstativ. Sånne kreative løsninger setter jeg alltid veldig stor pris på. Altså, jeg jo en fan av sjangeren. Jeg var født og oppvokst på Gressvik, hvor vi hørte på hardrock og metal. Så jeg fikk det inn med morsmelka på en måte, så jeg liker det her. Men du gir litt poeng da til Serbia? Ja, jeg skal gi Serbia en 8. Ja, bra. Jeg har også lyst til å gi Serbia en 8. Ja, 8-8. Karina? Ja, det var det jeg hadde bestemt meg for jeg også, så jeg trekker ikke meg på den 8. Ja, vet du hva, skal det bli 4 8 her da, Kevin? Det blir snakk om 8 minus 7. Ja. 1. Og for siste gang i kveld, Trude, var dette noe for Amor? Ja, dette noe for Amor. Jeg har jo vokst opp i en serbisk familie, så jeg jo godt kjent med både språk og musikk og kultur. Og Serbia jo i en endring nå. Det har jo vært mye turbulent det siste året. Det synes også i musikken. Sangen handler om ensidig kjærlighet, men altså jeg sluker det her. Ja. Dette jo så dramatisk. Det føles ut som han planlegger bryllup for en han møtte i 2019 en gang. Sånn at jeg helt med på dette her. Nydelig. Og Mirza? Nei, beklager Trude, men jeg ikke med på dette her. Jeg ble litt sånn ferdig med rock og hard metal etter Lordin sin seier i 2006. Så for meg ja, det enkelte elementer jeg kan sette pris på, men jeg lander på litt sånn under paret. Ja. Og så Lea. Beklager Mirza, men jeg elsker det her. Det her unikt, og det ikke så mange sanger som lik i årets Eurovision. Noe som jeg setter veldig pris på. Og han jo heller ikke dum å se på, så han skal jo få litt poeng for det også da, for så vidt. Men sangen synes jeg skriker til meg. Veldig åpenbart. Så ja, Volume T, Serbia. Volume T. Ja, Jim, tror du Serbia kommer til finale i år? Da får jeg begynne som alle andre har gjort. Beklager. Dette forstår ikke jeg noe som helst av, og jeg tror de skal slite med å komme seg til en finale. Det bare skrik for meg. Jeg føler at det må bare ta slutt. Jeg har også lyst til å skrike. Gå av scenen. Jeg fant det Kevin. Og med ener til Jim der på slutten, så får Serbia 53 poeng av oss. Og da har vi vært gjennom kveldens bidrag. Dere har sagt at dere mener om musikk og show, og nå skal vi se på rangeringen så langt. Nederst så har vi Østerrike, som vi ser. Og så har vi Italia på 3. plass, og Moldova på 2. Og helt til toppen, med 70 poeng, gratulerer til Sverige! Ja, gratulerer Sverige, og tusen takk til alle her i studio som har bidratt, og takk til deg som har sett på. Så håper jeg det frister med gjentagelse, for vi tilbake igjen om en uke med nye låter og ny gjest. Takk til deg, Karina. Ses da om en uke. Ha det bra!